Hallo og velkommen tilbake til noen episode av Doom. Og velkommen til Titans Realm. Dette her ser utrolig fett ut, må jeg si. Hva er vi inne i, liksom, ribcage til et eller annet enormt, en eller annen enorm skapning her? Kan se sånn ut. Wow. Stilig. Det er nesten så grounded. Det er litt sånn når du går inn igjen med urolig grounded. Men nå er ikke dette grounded. På noe som helst... Wow. Ok. Så det er et eller annet enormt svært som har dødd her. Kan det se ut som? Å, vi finner en sånn med en gang, ja. Det er seriøse greier dette her. Så vi nådde en checkpoint, ja da, flott. Så før vi fortsetter så tenker jeg at jeg går inn og så bruker jeg de poengene jeg har til å oppgradere litt saker og ting. Og så ses vi tilbake her om noen for straks. Så jeg har oppgradert Charged Burst. Så får vi se hvordan den er nå. Nå skal han skyte både raskere og bruke mindre tid på å lade om. Så jeg kom til det punktet der jeg vet ærlig talt ikke helt hva jeg skal bruke poengene mine på. Jeg har oppgradert nesten alt her. Wow! Oh, ok, her er det rett på sak. Nei, jeg liker fremdeles den... granatkasteren bedre. Her gjelder det å straffe. Som i gamle dager, holdt på å si, i gamle Doom. Strafing er key. Nøkkel til suksess. Så her er det fremdeles folk. Vi har bedømmet på musikken her. Utforske litt når vi er her. Ingenting åpenbart å se. Så det jeg kan gjøre faktisk er å bytte om til den Mr. Granate. Og faktisk, noen har tenkt meg om, en challenge er å drepe en Mancubus med en sånn charged burst. Jeg kan ikke nå deg der oppe. Jeg har lyst til å glory kille deg, men du gjør det så vanskelig! Ja, ok, da. Bare dø da, i stedet for. Det er så mange Mancubi man må drepe med denne her. For at man skal... få låst opp denne challengen, Power Shot, som det stod der. Bare for å samle litt ressurser og sånn. Ja. Han vil ikke ha den. Ok. Hvor er det folk her nå, da? Det skal være flere her.
Nei da. Oi, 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 oi. Micro-missiles for the win. Jeg ser jeg har ikke rett upgrade i Praetor-suiten min, fordi at de er ikke i stagger så lenge som de pleide å være. Oh. Sånn. Så jeg går inn og så endrer tilbake til den der de er i stagger lenger. Sånn, da har jeg fått gjort det. For jeg liker det der å liksom ha litt grann mer tid på det der. Det er ikke så veldig lenge de er i stegger uten det, så... Ok, så jeg må ned i møkka her for å... Sånn. Au, au, au. Sikkert noen secrets og sånn nedi her. Ja, det der ser jo litt grann saklig ut. Åja. Se, jeg ser ikke tom for ammo i den der, så vi kan switche over til plasma-riffle vår. Og fortsette på vår ferd. Det er noen flere secrets her. Noen flere sånne... Gjenglemte korridorer eller noe sånt. Ser ikke sånn ut i farten. Nei. Vi fortsetter videre. Samler litt ammo, det trenger vi. Det der, hva er det der? Jeg tror det der er det rockets. Max. Ja, jeg tror det er rockets faktisk. Jeg merker at jeg bruker ikke rocket launcher min så alt for mye. Oi, ja. Oi, ja. Kom her! Nei, tom for ammo. Eller, ikke nok ammo. Au! De er skikkelig creepy, de der hodeskålene. Jeg liker de ikke, for å si det sånn. Oi, oi, oi. For en skjebne. De spikret opp på en vegg. Dette her ser veldig kjent ut. Jeg lurer meg ikke på om det var dette her jeg spilte hos Splintner en gang. Oh! Ja! Så feil... Åh, hallo! Ok, du gikk ikke inn i stegger i det hele tatt, du. Jeg vil ikke ha noe av det. Men som sagt, jeg har spilt dette her lite grann før. Det var sånn her og der. Det var en gang jeg spilte det hos Splintner, husker jeg. Jeg lurer meg ikke på om det var dette brettet her, og det ser litt grann kjent ut. Hva har åpnet seg nå? Å, jøss. Nå vil vi se hva vi har her. Nei, det var ikke den vi skulle ha. Vi skulle ha den. Ja, ja. Tre mankebuss til med den modden der, så har vi låst opp Mastery. Kjekt å ha. Oi, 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 hva skjer nå? Ok, her ble det låst.
Au. Ah! Oh! Ho, ho! Tô vamo! Ai, ai, ai! Tom der òg! Hva det? Haste! Ikke prøv deg. Ikke en gang prøv deg. Ho, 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 du hadde ikke sjans. Du hadde ingen sjans. Ingen av dere har sjans når jeg skiter så fort. Hva er det da? Ok, rocket launcher time. Ok, så vi klarte oss gjennom det til slutt. Det var jo ikke så svett akkurat det der. Se, jeg har lyst på litt hagleskudd og sånn, for jeg har lyst til å fortsette på den Armored Offensive. Det er også en greie jeg har på gang. Men som sagt, lyst på mer hagleskudd, for jeg har lyst til å låse opp denne mastery-greien. Charge burst. Successfully hitting all three shots from the charge burst will increase the damage of the next burst. This effect does not stack. So, kill 5 mancubi with the charge burst. Så jeg har tatt 3, så jeg må ta 2 til. De challengene, de... er noe annet. Det er noe som jeg kommer til å konsentrere meg på i min neste gjennomspilling. Så vi går inn her, tenker jeg. Har de planlagt noe hett for oss her? Jeg lurer meg ikke på det. Om jeg bare får sånn at jeg har den klar. Skulle vi treffe på en mankybuss? Altså, han ble jo til saus. Umiddelbar saus. Jeg kommer ikke opp da. Jeg bommet litt på kanten der. Hvor er alle sammen? Ta 3 av de. Ja, ja. Hallo. Aha. Gå toe til toe med han der. Jeg gjør ikke den beste ideen. Ja, ja. Fido. Fido, slamhund. Ta det da. Sånn ja. Ai, ai, ai. Tom for armor.
Der fikk du, så det holdt. Au, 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 au. Hva var det? Det var en sånn syre han har slengt fra seg. Her er det noe greier. Åh. Quad damage. Ingen ammo, igjen. Ta alt dette her da. Sånn. Hvor er ikke det en til her? Det høres ut som det er en til her. Der er du. Jeg har faktisk aldri tatt en sånn med motorsag før. Supreme evil defeated. Oh. Her er det bare å være våken. Her kommer de. Oh. Ingen ammo der. Jeg fikk ikke tatt den... Wow! Jeg fikk ikke tatt den mankybussen med charge burst, men... hvis ikke vi klarer det, så skal vi ikke alltid få det til en annen gang. Hatt å få to sånne Barons of Hell på så lukket område, men... ja, man ser jo at jeg er blitt... en del flinkere på dette siden ja, i de siste episodene, og ja, våpenene mine kraftigere og sånn, det er lett å se. Hallo! Altid kjekt å finne de der. Sånn, da har vi litt hagleskudd. Det er flott, for da kan vi fortsette på masteryen vår. Som vi kan få det til. Samle alt som går an å samle opp. Der var den quad damage-en, ja. Masse, masse armor. Det trenger vi. Se, hva er objektiven? Reclaim the crucible. Pass through the titan's core. Det er objektiven som vi skal ha tak i. Jeg tror det er crucible. Jeg tror det er et sverd. Uten at jeg helt vet. Så, vi går i denne portalen her. Teleporteren, skal jeg si. Da har vi fått automap. Her er de. Ohohoho! Jeg liker den der, altså, heatblast. Veldig, veldig nyttig. Det er liksom, du trenger ikke sikte engang, det er bare å trykke, og så er helst ikke løs. Ok, der var det noe. Så, den heatblast har jeg brukt veldig mye. Vi kan faktisk bytte over litt til stun bomb. Bruke den litt også, nå når vi først har noe låst den opp på alt sånt. Det er middelaldersk ut, dette her.
Folk med skjold og greier. En veldig intimiderende dør. Så vi ser hva skal inn i. Her er det en secret. Kjenner jeg. Vet nøyaktig hvor, vet jeg ikke. Ah, hallo! Cyber Demon Model Silver Guy. Ok. Ser muligens ut som vi har fått med oss det meste her. Hva i... Var det bare meg, eller lyste det rødt i denne nå nettopp? Kunne sverge på at jeg gjorde det. Der er det en armor, ser jeg nå. Skal vi kanskje prøve å få tak i den? Det hadde vært litt kjekt. Jeg vet ikke helt hvordan vi skal få tak i den, men... Jeg vet ikke om jeg klarer det hoppet der, for å si det sånn. Ok, så jeg kom meg over der. Jeg må stole litt mer på Doomguy sine evner, åpenbart. Ok, så da har vi en yellow skull. Ok, dette ser ikke bra ut i det hele tatt. Ok, inn her da. Skikkelig Indiana Jones opplegg. Ikke et bra sted å være det der, må jeg si. Eksploderte han. Anyway, who cares? Vi er nå kommet oss igjennom. Hallo? Er det noen her? Der vil jeg inn, for der er det en sånn her urgent cell. Men vi må nok sikkert gjøre en del ting før den tid. Vil jeg tro. Og her er det liv. Hallo? Ok, dette her er jo toxic, så... Dette her er jo heller ikke et bra sted å være, sånn sett. Er det der en invulnerability? Åja. Sånn. Det blir kvitt i. Au, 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 au. Ok, var det bare det som var her? Wow! Hallo, din sneak. Ok, så jeg fikk ikke den der... Au! Jeg fikk ikke den der greia... Eller har jeg låst den opp allerede? Jeg vet ærlig talt ikke. Her? Åja, jeg trodde det var en vei inn her. Det er jo ikke noe mer her da. Så... Tenker vi får bare komme oss ut herfra. Ut av sausen. La meg bare få sjekke det der... Powershot. Ja, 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 vi har låst opp den. Ikke noe mer å tenke på der. Au!
Kom deg vekk! Ok, her ble det liv. Nå, vant litt nå. Åh, Fido er på så trang plass. Au! Au! Legg det ned! Jeg kunne sikkert ha håndtert det da litt bedre, men ja. Man vet jo ikke alltid hva som skjer. At de skulle slippe tre Fidoer løs på så trangt område som det da, det var litt sånn... Ja, ikke noe jeg forventet. Okay. Ja. Nå kommer vi oss inn her, ja. Inntil den Argent Cell. Pinky! La oss lese litt om han. Pinkies will charge once their prey is detected using a cortical bone plate that covers their face as a battering ram. They accelerate quickly but have limited control when charging. Their inability to stop quickly or turn makes them vulnerable to charging over ledges or into hard surfaces, stunning them. At close range, the Pinky has a significant bite, which it will use to fend off attackers. They have limited visual perception and rely primarily on pheromone detection to locate enemies. The thinner skin on their flanks does not offer as much protection and should be considered a point of weakness. Gnawed carcasses of Pinkies have been extracted from portals, suggesting that they are considered a delicacy in hell. Oh, good. Ja, middag i helvete. Det er sånn det... Sånn det foregår. Vi ser her hva vi kan gjøre med litt Argent energi. Og... Ok, vi kan ta armor og ammo. Det jeg ser nå, det er at jeg har ofte et behov for ammo. Et mindre behov for armor. Hva i verden er det der? Ja. Ja. Så vi fortsetter nå bare. Kom oss inn hit. En ensom switch. Og et gulv som ser ut som det kommer til å falle sammen med en gang et... Ja... Hva sa jeg? Au! Kan jeg ta den da? Nei. Det der er bare en lure. En red herring. Det var litt gøy å lure noen inn i den der. Wow! Hallo, mister! Ta deg en tur! Ok, hva skal vi gjøre med han da?
Her kommer jeg, tjukk og brei. Som enkebussen. Ok, så det er fremdeles folk her. Det er noen BFG-ammo da, så det går an å bruke. Men hvor det er folk, vet jeg ikke. Ok, det var slutten på dem. Så plukke opp det som er å plukke opp. Som vanlig. Før vi fortsetter på vår ferd. Og det ser veldig ut som vi skal inn der. Så sier du sånn. Ikke lyst til å havne under denne, men... Sånn. Plukke opp helsen. Ja, så jeg samler inn ting her, og så ses vi borte ved døren. Ja, mens jeg gikk rundt her og så etter ting og tang, så fant jeg en liten switch. Åh, ta i! Sånn. Så vi låste opp et classic room her. Det skal være i nærheten. Helt nøyaktig hvor, vet jeg ikke. La oss se litt på kortet. De der rommene er jo alltid i nærheten av bryteren, så det må jo være her en eller annen plass. Au. Er her nede, da? Jeg har jo nødig lyst til å gå inn her igjen, men... ja, ja, ja. Her må det være. Det, ja, ja, ja. Se her, ja. Phobos Anomaly. Barrels of Fun. Masse medkits. Så vi kan komme oss ned igjen her. Ja, det går ikke an å gå noe videre. Jeg tror vi kan spille hele brettet når... vi velger Classic Maps fra hovedmenyen. Så, men la oss komme oss videre til objektiven, der vi egentlig skal. Hvis jeg finner veien tilbake igjen nå, da. Sånn. Og så, ja, jeg fortsetter min ferd og ser etter ting, og så, som sagt, ses vi oppe ved døren. Da er jeg klar til å gå inn her, så da gjør vi det. Så fortsetter vi videre. Kult brett dette her, må jeg si. Veldig mye stemning her. Veldig, det drypper nesten av stemning. Og det ser ut som vi er ganske godt stokt opp på ting her. For han vil ikke plukke opp noe som helst. Her er det en blå skål. Og annet enn det så var ikke det så mye. Men med mindre vi får en kurveball nå da. Dumme ikke. Ja, se her, ja. En annen type pinky. Ja, det der er en spekter. Spekter, ja. De er sånn halvveis usynlige, de der. Vi husker jo de fra det originale Doom, eller i hvert fall fra Doom 2. De som er litt sånn halvveis usynlige. Og så var de litt... de var litt tøffere enn... enn de opprinnelige pinkiene. De tålte lite grann mer. Oh!
Ja, ja. Han ble om til en million kjøttstykker. Her har vi enda en kako. Ikke satt deg fast, mann. Ta det an nå. Au. Oi, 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 meg. Ok. Godt prosess av deg. Sånn. Fikk vi brukt BFG-en også. Altid kjekt å kunne bruke BFG-en. Det er litt sånn... BFG-en, det er litt som å ha en veldig, veldig... Veldig sjelden bil. Det er sånn at... Ja, det er kjekt å ha den, men du har liksom ikke lyst til å bruke den, fordi at det er så lite ammo til den. Ikke det at biler bruker ammo, da. Men så står han bare i garasjen, liksom, og så får du aldri brukt den. Hvis det makes sense. Ja, det ga jo ingen mening i det hele tatt, men whatever. La oss komme oss inn her, og checkpoint. Oh, se på den lavaen der, da. Ikke et bra sted å være. Beskriver det som kommer til å skje. Eller det du har lyst til å skje. Hallo? Er det noen sånn type mega-health-greie det der? Ja, vi fikk nå i hvert fall fylt opp alt som er av helse og armor. Ok, der er det en berserk. Så vi kommer vel sikkert trygt regne med at det kommer til å skje noe feilt her. Jeg kommer til å vente med å ta han, for jeg vet ikke hva som kommer til å møte meg her. Akkurat nå er jeg bare opptatt med å drepe alle disse her små krypene. Det kommer nok sikkert noe større og styggere etter hvert regner med. Åja, se her ja. Nå tror jeg går for den der. Ok, jeg bare gikk rett igjennom han da. Ta den du! Ta den! Hehehehe.
Oi, oi, jøye meg! Ok, den var ny. Den har ikke satt før. Kom her! Akkurat når jeg gikk tom. Men jeg har fremdeles en BFG. Så vi klarte oss fint. Jeg er glad for at jeg tok den berserken når jeg tok den. Det var perfekt timet. Ja, det er nesten perfekt. 90% perfekt. Han rev jo hodet av en Hell Knight, faktisk. Ok, la oss komme oss inn hit. Der er det en liten portal. Og det var det for Titan's Realm. Utrolig fett, fett level dette her. Så håper du likte det. Og så ses vi i neste video. Adios.